leve av. Faen, altså! Ja, ja! Ja, ja! Se her! Her, ja. Her har du deg. Her har du svinepelsene. Jeg ligger her borte nå. Der er der 10 mann oppe i en liten båt der. Så vidt han er opp for å være skorpinje. Tyskerne vet dere, kjører vi hit. Ett mål for å gjette, det å støvsuge havbåten i her. Det er for seid, og det er torsk, og det tar imot alt faen så de kan stappe inn i kjeftet. Og så er det fulle støgge bobilene, da fulle med sånne her frysere greier, vet dere. Tjåk fulle med fisk, vet dere. Pillråte hele dette fiskegreiene før de kom til hjemme til Tyskland. Men. Nei, takk og pris. Det går så sent med disse forbannede bobilene, altså. Ja, ja, rolig nå. Der, ja. Inge her. Her, ja. For you don't speak Norwegian, you have to follow that man. Og hva er det? Ikke så forbannede snart nå, da, så du klasker ifra meg her. Så nei, da er det vel. Skal vi se nå? Nei, ja. Skal vi se her. Ja, ja, du må bare flytte. Forbannede tysk! Ja, det er bare å flytte. Når ikke du klarer å holde ruta, så må du til helvete bare være. Du kan dra de ut bare og begynne å fiske opp all linje fiske du skal dra med de. Helvete styret! Ja, når ikke klarer å holde ruta, så får du bare være. Vet du, disse bobilene, det er så vidt der er hestekraft oppi. Altså, når saudingen går fra de opp gjennom stryen i fjellet, da må du jagge meg ta et hint, altså. Ja, ja, det er 4 timer til neste. La gå! Her er vi sent ute allerede.